til ettermiddagen. I dag skal vi snakke om noe som engasjerer meg veldig. Ja, det har jeg skjønt, Sara. Ja, konspirasjonsteorier. Men så er det en ting, sånne type teorier som jeg liker å leke med og lese om, som for eksempel at Paul McCartney selvfølgelig døde for mange år siden, og ble erstattet av en lookalike, som da helt tilfeldigvis hadde like god stemme. Men dette sånn som du egentlig vet tull? Ja, men egentlig så vet jeg at det tull. Sånne konspirasjonsteorier gøy, synes jeg. Men konspirasjonsteorier kan også være veldig alvorlige og føre til fordommer og grusomme handlinger, som for eksempel terroren i Boston, og det skal vi snakke om i dag. Og så er det sånn at verdens beste kvinnelige kickbokser, hun altså rå, knallgod, og hun norsk.